heter Jan Einar Hansen, og det beste med å bo i Vardø er dårlig vær. Du liker det? Ja. Jeg bodde 20 år i Oslo, så når jeg flyttet hjem, så sa jeg det er eksotisk. Her har de ikke i Oslo. Det sned fra høyre mot venstre, og det regner fra høyre mot venstre. Der dette jo rett ned. Veldig kjedelig. Hva som skjedde i natt da? Jeg har jo et par båter, så jeg... Altså, det hørtes jævla svært ut. Men her er en gammel båt og en nyere båt. Nei da, jeg sover dårlig når det begynner å riste i huset. Så det er bare å sjekke at alt er greit. Altså, noen ganger så er det andre båter som trenger litt assistanse. En tamp som har røk, eller en blåsa som har sprengt. Så hjelper det dem å få plass. Ingen helt, det bare gjør det alle andre vil ha gjort. Så i natt redder du to båter? Nei da, jeg var i hotell og sånn.